Hallo og velkommen til min aller første vlogg. Nå er klokken 16. Jeg har gjort så veldig mye annet i dag enn å se på serier og gå tur med Maximus. Og så har jeg hatt digital forelesning i morges. Men klokken er i hvert fall 16. Jeg skal ut og hente litt forskjellige pakker og kanskje gå en tur innom butikken og handle litt ting jeg trenger. Så først tenkte jeg å bare sminke meg litt og for å føle meg litt freshere i dag. Så ja, jeg tenker å ta deg med noen dager, fordi at det er ikke så veldig mye interessant som skjer på en dag, men forhåpentligvis så er det noe dere kan være med å se på videre. Så ja, nå skal jeg i hvert fall sminke meg og gjøre meg klar til å gå og hente pappa. Ferdig sminket. Vi har en liten kar her som har veldig lyst til å gå ut. Så jeg tenker kanskje å gå en liten tur med han først, før vi går en lenger i kveld. Sånn. Ja. Uansett så må jeg få hente de pakkene, for det er til noe samarbeid. Ja, får se hva jeg finner på. Klokken er 16:30, og dagene er ikke så veldig innholdsrike. Ok, så nå har jeg kommet hjem etter jeg hentet alle pakkene mine. Og jeg tenkte jeg kunne vise litt hva jeg har kjøpt. Jeg prøver å unngå å gå ut egentlig, så nå ventet jeg til alle pakkene hadde kommet, og jeg måtte handle. Så da ja, var det cirka en halv time til sammen da, med alt sammen. Så det første kjøpt. Det er en ny joggebukse fra Holzweiler. Det er i den fargen her. Disse her elsker jeg. Jeg synes de både er fine og sykt behagelige. Og denne fargen klarte ikke å la være å kjøpe den. Så ja, hei hei! I tillegg så kjøpte jeg et pannebånd til når vi skal gå litt lengre treningsturer og jogging og sånn. Da hadde jeg bare rosa igjen. Så det går inn for greit. Så det har jeg kjøpt. Og så får jeg Maximus vann, så jeg tenkte å prøve å ha det i den her. Den kjøpte jeg på Nille. Og se om jeg slipper å ha det oppi i sånn pose, sånn jeg hater lukten av det. Jeg takler egentlig ikke å skjære i det og alt det der, men sånn er det for Maximus. Og så har jeg kjøpt de to her. Så jeg tenkte å ha både godbitene hans, ja, jeg tenkte å ha godbitene hans oppi der da. Hvis jeg får plass. Og så kjøpte jeg noen drittfine skåler, og det jeg likte best med de her var for det første fargen, og at de var såpass dype. Så da er det de her. De er ganske fin sandfarge som passer inn i leiligheten, og den leiligheten vi skal ha. Så kommer vi til å gå for litt mer sånne farger. Og en litt større enn der, så kan vi bruke enten salat eller chips eller... Ja. Det neste som jeg har fått er en pakke fra L.A.I.L. Litt usikker på hvordan jeg uttaler det, men i hvert fall så har jeg vært så heldig å ha fått den her hjem.
Det er en dødsfin kåpe. Aner ikke når jeg skal få bruk for den, fordi at jeg pyntet meg ikke for noen ting. Men, ikke slipper han. Det er for en sånn fiskepels da, og så er den lang og fin i fargen og belte, så jeg håper jeg får bruk av den en eller annen gang. I tillegg så bestilte jeg dette egentlig liksom sommerplagg, men denne kjolen har jeg sett på så sykt lenge. Det er egentlig veldig vanskelig å vise, men det er i hvert fall en hvit linkjole. Håper han passer, for jeg frykter at han er for liten. Men, så det var det. Siste pakken er fra I Can I Will. Det første jeg ser oppe i posen er den her. Den gleder jeg meg veldig til å bruke. Jeg har ingen sånne, så det var veldig kjekt at jeg fikk det. Og så er det vel egentlig bare å begynne å... denne fargen her elsker jeg. Jeg synes den er så fin, og de har vært utsolgt for størrelsen min lenge. Men i hvert fall nå har de fått den igjen. Det er den tightsen her. I den fargen, den er sånn lyseblå, liksom blågrå, men lyseblå. I tillegg så er det en singlet, og så har han sånn knytting bak. Neste er denne tightsen her. Dette er, litt usikker på hvilken modell, dette er en ny modell som jeg ikke har prøvd før. Det kjennes veldig god ut i stoffet, ganske sånn tjokk og god i stoffet. Så neste er enda en av Simmes tightsene i en sykt fin farge, i en sånn lilla farge. Som sagt, veldig glad i disse tightsene her, og så elsker jeg liksom å ha en sånn type farge på tightsen, og gjerne ha en hvit singlet, eller hvit genser, eller hvit eller svart da. Så er det en sports-BH i samme blå fargen som den blå tightsen. Så det blir et sett, så se for deg, den her, den hvite singleten som er åpen ryggen sånn at du ser den. Altså jeg vet ikke med dere, men jeg synes i hvert fall at det er dritfint, og sånn gir meg motivasjon til å gå og trene. Dette her er en sports-BH som sikkert passer til den andre tightsen. Og altså dette stoffet her, det elsker jeg, for det er ganske tynt, så jeg bruker det liksom til vanlig å gå. Spesielt nå når jeg ikke gjør annet enn å gå på tur og være inne. Så er dette stoffet så sykt digg, og denne her synes jeg hadde litt sånn kule, litt kulere rygg enn de jeg har nå. Den gleder jeg meg sykt å bruke. Det var alle tingene som jeg har fått hjem, og nå er det egentlig bare å sette i gang og begynne å rydde dette på plass. Tenker kanskje å bytte over til den her. Så skal jeg spille inn et par samarbeid videre i dag, og lage meg noe middag, vet ikke hva. Sikkert få som pizza, og gå enda en lang tur med Maximus, og så legge meg. Nå er klokken 2:30, og jeg skal til frisøren om et kvarter. Jeg har vært veldig mye frem og tilbake på om jeg skal få litt striper, eller farge det jevnere mørkt. Så jeg tror jeg har bestemt meg på hva jeg vil gjøre, og har funnet noen bilder, så det blir veldig spennende å se hvordan det blir. Men jeg skal i hvert fall prøve å ta dere med der, og prøve å få filmet litt, imens jeg er frisøren. Maximus skal være hos eldstebroren til Jakob imens, og de har stor hage og sånn, så ja, det blir veldig kjekt. For hans del i hvert fall. Men da snakkes vi hos frisøren, for nå har jeg litt sånn dårlig tid som vanlig.
frisøren. All sminken min er vekke. Men jeg ble i hvert fall veldig fornøyd med resultatet. Jeg har fått litt mer spill i det, var meningen. Og for å få det litt sånn kaldt og fint. Så jeg er veldig fornøyd. Jeg skal se om jeg har lyst til å gå tilbake igjen og få litt lysere. Men jeg ser jo nå at det er litt lyst og sånn i luggen. Men kanskje mot sommeren og våren så kommer jeg til å gå bittelitt lysere. Sånn som jeg har hatt, ikke sånn som jeg har hatt før, for jeg var helt blond. Men i hvert fall, ja, litt mer spill i det da. Og gjerne litt, bittelitt lysere. Jeg har hentet Maximus, og så er planen videre egentlig å se på en skoleoppgave. Og så spise middag og se serie eller en annen film resten av kvelden da. På grunn av at så å si all sminken min allerede er vekke, så tenkte jeg å fjerne resten og vise kveldsrutinen min til dere. Så det første jeg begynner med er den her fra Garnier, som er sånn micellærvann. Det tar jeg på bomullspads. Og jeg bruker ikke sminkeservietter, da hater jeg det vondt for huden min, og det fjerner absolutt ikke all sminken. Så jeg foretrekker å bruke rensevann da. Den neste jeg bruker er denne her fra The Body Shop. Det er en Tea Tree Squeaky Clean Scrub. Det er en daglig scrub, så den kan jeg bruke hver dag. Og så har den en sånn mild eksfoliering i seg da. Så den liker jeg veldig, veldig godt. Den hjelper også veldig godt mot olje til hud og hjelper å forebygge mot urenheter her. Det neste jeg går over med er en toner fra The Body Shop i vitamin E. Den gir veldig godt med fukt. I tillegg så fjerner den resten av sminken. Neste er øyekrem, og da bruker jeg den her. I samme så bruker jeg serumet. Dette liker jeg sykt å få lysne huden, og så gir det også et ekstra fuktighetsstøy. Så jevner den ut og rødheter, noe som jeg vet om dere ser, har en del av her. Så jeg føler i hvert fall at den hjelper sykt godt for det, så den er jeg veldig glad i. Og så er den veldig mild og god, hvis du er litt mer sensitiv. Og så synes jeg den lukter sykt godt i tillegg. Så, Essence Lotion. Da er det den her. Når jeg er på mitt tørreste, så er det siste jeg går over med den fuktighetskremen her fra Hemp. Og det var det. Jeg pusser selvfølgelig å tenne, men nå skal jeg spise og alt sånt der først. Jeg bare fjerner sminken ganske tidlig i dag. Så ja, i tillegg så pleier jeg ofte å flette håret før jeg legger meg, sånn at det ikke skal bli så slitt. Men nå har jeg hatt oss frisøren og stusset litt og alt sånt der. Så ja, det var min kveldsrutine, og som sagt så er det ganske likt på morgenen også, da gjør jeg det samme, bortsett for at jeg bruker en annen fuktighetskrem. Eller, det hender jeg bruker den også. Så, ja. I dag er en veldig viktig dag, for det er bursdagen til Maximus, sant? Han blir ett år i dag. Det er søndag, det er lenge siden jeg har plukket opp kamera. Og vi tenker egentlig at vi avslutter vloggen her, og da mener jeg meg og Maximus, fordi nå skal vi gå i hundeskogen, og vi har en del klipp allerede, så jeg vil ikke at den skal bli for lang, men jeg fortsetter å filme til neste vlogg, og så håper jeg at dere likte denne vloggen, og ja, jeg skal bli litt flinkere til å vlogge mer, og ha humøret litt mer oppe. Ja. Takk, Maximus. Skal vi gå i hundeskogen? Ja, skal vi det? Ok, vi snakkes i hvert fall i neste vlogg. Så får dere ha en fin søndag videre. Det spørs helt når jeg legger ut den her, men jeg håper det blir i dag. Jeg har allerede redigert litt, men nå trenger jeg liksom en sånn avslutningsklipp, siden det aldri skjedde.
Så ja, da snakkes vi i neste vlogg. Si ha det, Maxi. Ha det. Ha det.